Panelet presenteres av Akademiet, Lyko og Mensklubb fra Coop Rix. Hallo. Hallo. Klar for litt mindre enn 40 spørsmål? Ja. Jeg har vært i pendlerleiligheten til Marcus Martinus og stilt 40 spørsmål. Se på det. Det er gøy. Klar for litt mindre enn 40 spørsmål? Ja. Så bra. Men første, Marcus eller Martinus? Marcus. Martinus. Hvor ofte bor dere her når dere i Oslo? Vi bor her hele tiden egentlig, når vi i Oslo. Skal dere bo sammen like lenge som Vita og Vanda? Nei. Vi skal ikke dele soverom da. Nei, heller ikke seng. Men dere, ny musikk ute, gratulerer. Tusen takk. Hva handler den nye låta deres om? Den handler om en jente som vi ikke kan få ut av vårt hode. Hvordan føles det å være ut med ny musikk igjen etter å ha vært hjemme nå så lenge? Ah, deilig. Ja. Og denne låta har vi ventet nesten 1,5 år med nå, så det er godt å få den ut. Hva den beste låta dere noensinne har laget? Den ikke ut enda. Hva den dårligste låta dere noensinne har laget? Skal vi si to dropper vann, for det den eneste som vi faktisk har gjort, ja, så sant. Vi kan ikke, da gjør vi ikke nær av noen andre. Hva beskriver klesstilen deres? Simpel, men fortsatt kul. Har du en stylist? Når vi har musikkvideoshoot og fotoshoot, ja. Hvor er garderoben deres? Tør vi å åpne døra? Ja, vi tør å åpne døra, men her står det noen sko hvertfall, og så... Her er garderoben. Den pakket inn her. Hva var det der? Det noe jeg brukte for et par dager siden når det var promo. Var de fine? Veldig fine. Tusen takk. Få se kjøleskapet deres. Nå er jeg spent her. Det ligger litt sånn fint her og der. Ja. Hva er det? Det er brød. I kjøleskapet? Ja. Det er sant. Det... Men, ok, så hjemme på Trofors så står det ute her. Men jeg vet ikke, kanskje det er for at det skulle se litt ryddig her når dere kom. Bra, men hvis jeg nå hadde sagt for deg. Pappa, Marcus Martinus, det får være statsminister for en dag. Hva hadde dere gjort da? Da har vi... det tror jeg... Det kanskje en grunn hvorfor vi ikke er det. Vi hadde åpnet landet som vi får lov til å dra ut og reise igjen og ha konsertet. Hvem ser dere opp til? Pappa. Ja, pappa. Og hvem ser dere ned på? Martinus. Er det på grunn av det høyre? Neida. Neida. Hva krangler dere om? Alt, egentlig. Det er sånn tvillingene gjør. Vi krangler om verdens minste ting. Hva gjør dere når dere slapper av? Når vi slapper av, så er det som regel egentlig å være på mobilen eller se film. Nevn en tv-serie dere elsker hver. La Casa del Papel, tror jeg den heter. Og nevn en podcast dere begge hører på. Harm og Hegseth. Hvor sover dere? Jeg sover der. Og min bror sover der. Vi kan gå dit først. Å, herregud. Jeg vet ikke om jeg tør. Mener dere at det sover sammen, ikke? Nei. Her er egentlig senga mi. Minner litt med fengsel? Ja, egentlig. Jeg får se det rommet ditt, da. Har det hendt at dere har våknet med noen andre i senga her i Oslo? Nei. Aldri. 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 Noen datinger? Nei, det går dårlig der, ass. Men dere, hva må dere ha med dere når dere er ute på tur? Det er vel fotball. Og hvis dere ikke orker musikk noe mer, hva er karriereplan B? Fotballspiller. Takk for øvrig, Jens. Det var en ære å møte både Marcus og Martinus. Vi takkes. Tusen takk, Morten. Takk for at du kom. Ha det. Marcus og Martinus, det er alltid hyggelig å se dem. Absolutt, de har vokst opp. Føler vi har følt det siden det var babyer. Ja, så absolutt. Vi har jo det. Ja, vi har det. Ja, ja. Nå har de vokst opp, blitt to unge herremenn. Som har hun akkurat gitt ut ny musikk. Veldig bra. Ja, hun har hørt den faktisk. Sjekk ut i Spotify. Jeg sier sånn, Belinda, Belinda, ta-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